Utsløpene, eller? Litt, litt grann, det var lovrett. Blåser det, jeg kjenner ikke det. Fint motor også. Det er jo mer enn nok noe på det. For det er jækla bra, rett og slett. Jeg skal sette den i utslaget litt. Hva er det? Hva er det kaldt du gjør? Gjør noe med de hjulene mine. Robert får jo gå siden han hører de skranglelydene. Ja. Det er tur 2. Det er plenty av påbra. Ja, det holder. Ja. Du gjør ikke det med min. Ja, men det er fint 6S oppsett. Altså, ikke noe vits jeg har noen tyngre batterier enn det. Men hvem er det som har levert denne her? Throttlestore. Helvete, de fingrene er kalde. Det skjønte jeg, det var det som var gulig. Det er viktig at du kan lande sånn.